For de ekte Horten-patriotene, så er det nå mulig å få kjøpt den nye Horten-T-skjorta, Horten Love T-skjorta. Den selger vi borti, der vi har ørenbilen borti svingen. Så benytt sjansen det er mulig å vipse, betale kontant eller med kort. Vis fram at vi er stolte av Horten med Horten Love. Og dermed kan lagene gå til pause. Stillingen er Ørn-Horten 2, Yred 1. Og vi minner da igjennom at det er mulig å få kjøpt Horten Love T-skjorte i Ørn-bilen borti svingen. Kan betales med Vipps, med kort eller kontant. Jeg kan fortelle at Litt Solta av alle hovedsamarbeidspartnerne til Ørn. Det er Sparebank 1 Buskerud Vestfold, Cambridge, Fishland, Gjengangeren, Rema 1000 Lysklund, BDT Viken, Trimhuset Horten, Toyota Bilia Horten, Zenitel, Norautro, USBL, Villaborg Garasjeporter Åpnerød, Hummel, Rere Horten Trafikkskole, Storgata Eiendom AS, Pizza Nini Horten og dagens matchballsponsor som er Ørns Venner Eiendom AS.
Vi har noen resultater, foreløpige resultater fra Ørns avdeling. Pors står, den kampen ferdig, den endte med seier 2-1 til Pors. Pause Don Halsen 0-0. Vindbjart Start 2 2-2. Åsiden Egersund 2 0-0. Argentina og Island, den har jeg låst en del tilskuere å ikke si noe om. Tidligere i dag vant Frankrike 2-1 over Australia. Som et alternativ til verdensfestivalen så tar vi litt Guns N' Roses.
Som dere ser av programmet, så har også Ørn-spillerne en del egne sponsorer. Miguel Vera, han er keeperen, er sponset av private. Trym Soli av Ørn Venners Eiendom. Håvard Hettevik av Fisland. Artan Brovina er sponset av Roan Mankus og Roy Berner. Thomas Knudsen fra Reer og Horten Trafikkskole. Jens Erik Johansen er sponset av Erik Saez. Nuno Suarez av Storgaten Eiendom og Horten Apartment. Vetle Eriksen av Fisland. Olavis Fuglam er sponset av Ørntippen. Thomas Terensen er sponset av Energitech Rødlegger AS. Og Alex Kravjørts, han er sponset av Spiker.